Hei alle sammen, vi da Skrivelinje. Og da vi fikk høre at vi skulle ha elevkveld, så tenkte vi, ja, da kan vi kjøre et realt show med sang, musikk, for det veldig underholdende for alle sammen. Men vi kom fort frem ut til at vi fant fort ut at vi hverken kan synge eller danse for den del, som dere nettopp så. Så da gjør vi heller det som vi kan best, nemlig det å låse oss inn på do og skrive emosjonelle distrikt. Mitt hjerte blør. Solen går ned bak åsen. Fuglene flyr mot sør. Sjelen siger. Livet suger. Husker du når du sa at du elsker meg? For det gjør ikke jeg. Høsten kommer. Rosen dør. Jeg sørger. Du forlot meg, Renate, for Kristian i 9. Jeg dør, sakte, med nåler i skjeen og flammer og is på hjernen. Jeg trekker gardinen bort. Solen bader meg i sitt lys. Smilet mitt stivner. En død kråke i min hage. Jeg gråter meg selv til søvn. Hjertet mitt synker som et anker. For deg det ikke lenger banker. Livet nå suger. Jeg ikke lenger duger. På puben jeg nå vanker. Jeg elsker Siv Jensen. Enda mer enn å være på harrytur på grensen. Hun har en trivelig bestemor. Jeg har et pålitelig tannlegebord. Men hun hater meg når hun har mensen. Regnet faller, Satan kaller. Jeg vil ta deg bak. Jeg er liten og svak. Gi meg en dag, og jeg skal streke den opp etter meg. Gi meg en morgen, og la den stirre på meg med søvnige øyne, slik jeg stirrer tilbake. Gi meg god kveld, om jeg skal leve lykkelig i resten av våre dager. Gi meg en natt, og jeg skal aldri mer våkne. Men jeg tror vi sier stopp der. Øyvind. Men kan du være så snill å lese hva du har skrevet? Roser er røde, fjoler er blå, grønt. Det var jo nydelig. Hvordan fortelleren kom veldig godt frem, spesielt om grønndelen. Kan jeg få se den teksten? Ja. Men dette er jo skikkelig bra saker.
ta vare på det til neste år. Så skal vi få lese det igjen. Ja, Stian da. Hva er det med at nedre øynekutten hans? Han kunne ikke tur. Kan jeg få se på det? Altså, for å si det sånn, jeg har sett bedre innhold på dasspapir. Noe sånt? Altså, det er... Nei! Nei, bare nei. Kan jeg lese noe annet? Ja, gjør det. Han fortalte at fortiden ikke kunne endres på, men han som hadde laget så mye... Han som hadde laget så mye musikk, kjent faktisk. Hva er det du holder på med? Kan du reise deg opp? Jeg vil se mer følelse i. Og få se de lykkelige minnene av en gang. Hva er det du holder på med? Vær så snill, slutt. Ok, greit. Jeg fortsetter. Ja, fortalte faktisk å se de lykkelige Men minnene. jeg synes du må ha mer smerte i det. Øyvind, du vet hva du må gjøre. Nei! Fortsett. Snøren lå litt rundt. Han kjente det. Et øyeblikk. Og nå har vi kommet til det punktet av denne forestillingen hvor publikum skal iverksettes. Så nå trenger jeg 7 frivillige som gjerne liker å stå på en scene og kan godt utfolde seg fritt. Og jeg ser absolutt ingenting. Så... Det bare kommer frem de som vil. Skal jeg ikke sant? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Der har vi alle. Bra. Mens de holder på å forberede seg, skal jeg lese et lite dikt. Det er vanskelig å skrive det som kan drive gjennom hjernen. Selv det mest produktive må alltid underdrive en idé. Tanker er ekspressive, men blir restriktive i møte med resten av den massive verden. Takk for meg. Så vent da, så kan vi ta en tørr vits, kanskje? Har du noen tørre vitser? Nei. Ok, da kan jeg ta noen tørre vitser. Ja. Skikkelig godt, det må jeg si. Ja, hei sann. Nå skal vi ha et lite opplegg kalt teatersport. Og de skuespillerne som jeg tok opp, de er ikke helt sikre på hva som skal skje, eller de har fått utdelt roller, og de vet at jeg skal si et eventyr, og de skal spille det ut. Men de vet ikke hva som kommer til å skje, så dette blir veldig spennende. Okay. Det var en gang en kone som hadde en sulten unge, som hun drev og stekte pannekaker til. Og det var en veldig stor og god pannekake som sto og oste der hvor den lå. Gamlefar var også med. Å, kjære, vakre, vene, gode, snille, søte deg, og la meg få litt pannekake, mor mi. Jeg er så sulten, sa skrikerungen. Ja, barnet mitt, bare vent til den vender seg, sa hun. Så skal dere få pannekake, bare se hvor tykk og velnøyd den er. Da pannekaken hørte dette, ble den redd. Rett som det var, så den vendte seg av seg selv, og ville ut av pannen. Men den falt bare på den andre siden sin, og lå fortsatt i pannen. Da stekte den litt på den andre siden også. Og da den ble litt fastere i fisken,
Så spratt den ut på gulvet og trillet av sted. Hei da, skrek kjerringen. Og løp etter. Med barn i hæl og bestefar hinkende til slutt. Pannekaken rullet og rullet og rullet. Og rullet og rullet og rullet. Og klarte å komme seg unna jaktfellet. Så jaktfellet forsvinner. Men pannekaken fortsatt rulle. Etter hvert så møtte den en høne. God dag, pannekake, sa høna. God dag, pannekake. God dag, høne-pøne, sa pannekaken. Kjære min pannekake, trill ikke så fort, bli litt og la meg få ete deg, sa høna. Det trenger vi ikke repetere. Nei, nå har jeg gått fra kone, gamlefaren, skrikerungen, så kan jeg liksom være rulle fra deg, høne-pøne, sa pannekaken, og trillet bortover. Og klarte å trille vekk fra hønen. Trillet vekk fra hønen. Ja, men faen. Da han hadde trillet litt til, så møtte han en hane. God dag, pannekake, sa hanen. God dag, pannekake. God dag, hanepan, sa pannekake. Og så, kjære min pannekake, trill ikke så fort. La meg få spise deg, sa hanen. La meg få spise deg. Nei, aldri. Nå har jeg gått fra kone, far og skrikerunge til og med en høne. Da klarer jeg nok å stikke fra deg også, hane, sa pannekaken, og trillet vekk fra hanen. Da han hadde trillet en stund, så møtte han en gris. God dag, pannekake, sa grisen. God dag, pannekake, sa grisen. God dag, gylte grisesylte, sa pannekaken. En gang til, sa du. Trillet. Nei, bli litt, sa grisen. Du trenger ikke bråfly slik. Vi to kan da gå i mak og slå følge over skogen. Det er ikke riktig trygt å gå alene. Det synes pannekaken var veldig greit, så de slo følge og gikk gjennom skogen. Etter hvert kom de til en bekk. Men den kunne ikke pannekaken trille over. Grisen, den fløt på flesket sitt. Det var ikke noe problem. Men pannekaken kunne fortsatt ikke komme over. Sett deg på trynet mitt, sa grisen, så skal jeg frakte deg over, sa han. Pannekaken gjorde så. Og så spiste grisen pannekaken. Og snipp, snapp ute, så var eventyret egentlig ute. Pannekaken døde. Takk, hvis du spiller det.